Morgen, folkens! Howdy, partner! Du er glad i å se det der, du. Ja, vi er tross alt på et western-map her, så da må vi prøve å gå litt inn i western-rollen, føler jeg da. Aha. Men du ser ganske skadet ut da, får opp sånne ting, vet du. Ja, forrige gang så ble vi jo superskadet, ikke sant? Ja. For jeg ramler jo ned i heisen. Ja, det er skummelt det der, altså. Ja. Du har ikke litt ting til meg som jeg kan bruke? Hva vil du bruke, da? Hvis du har armor, for eksempel, så kunne jeg gjerne trenge deg. Jeg fant jo det som jeg la igjen i det huset rett bort der, da. Før vi gikk ned hit. Jeg har sånn skinntunikk, men jeg kan jo ta meg ekstra. Det kommer til å bli ødelagt den jeg har. Jeg har egentlig ikke så mye. Nei, men jeg klarer meg med det her. Du får gå fremst, du som har skikkelig armor. Åja, frekk. Men hva er det her da? Det her... Jeg tar det med. Vi er nå forresten, må si det til publikum, at vi fikk ikke den heisen her til å fungere. Den var bugga, så vi måtte rett og slett jukse oss ned her da, for å komme ned den heisen her. Men det er avslått nå, det er ingen mer juks, det er kun den buggen der da. Ja. Men så nå er vi nede, og nå skal vi prøve å finne ut hvordan vi kommer oss videre. Skal vi se. Ta et du nå. Ja, skal gjøre det. Skal bare få med den beskjeden som jeg fant her. Skal vi se. Jack igjen her. Hank Russell, watch your step. The caverns go deep underground. Ok. Pass det om den grotta går dypt under bakken. Åh, kult! Jeg har sånne potions of harming meg som jeg fant bort. Wow. Skal vi gå bare rett frem her, eller? Ser sånn ut. Diamanta! Gud! Synd at vi ikke har lov å mine. Hvorfor? Kan dere ikke bare se at dere hater oss? Lava. Wow, det er minne med det Harry Potter-rommet, vet du, med sånn troppen som beveger seg. Ja, ikke si at de her skal begynne å bevege seg nå, så da... Hallo, det er Minecraft jeg prater om her. Det er ikke så mye som beveger seg. Men se alle de diamantene, da. Wow. Wow. Åh, jeg har så lyst. Hvorfor står du der nå? Jeg gikk ned her, jeg. Skal vi gå litt hver vår vei? Nei, der er jo sperra nede. Det er en dør der, men den er jo sperra. Ja. Så det må nesten gå her, tror jeg. Her går det et trapp overalt. Her er en spakk. Hvor? Åpne den døra seg nå. Nei. Hvor? Og der. Ok. Hva er det for noe gang? Oi! Hallo du. Skeletor. Skal vi se. Du har pil i høvet. Takk. Takk, du har jo det. Ja. Took an arrow to the head. Der andre spaken. Åh, der åpnet døra seg. Åh, skal vi tilbake? Fikk skikkelig money shot og døra åpnet seg. Åh, ok. Her var det lava. Stemme. Oi, ratatai. Ratatai. Det er ikke så enkelt for meg det her. Pass på, jeg hører så lett. Det er litt kjedelig å bli skutt ned i lava. Ah, yes, kom jeg ned. Trygg. Nytt rom, nye muligheter. Det kan du se det. Og nye mangel på mulighet. Skal vi se. Dette var litt merkelig. Åh, med diamanta. Se alt det her, folkens. Diamonds are forever. Ser du, går an å få tak i den kista der da, hvis du ser den der, hvis du hoppet bort på der og går langs med kanten der. Ja, du er på vei, ja. Jeg er på vei. Jeg kan filme at du ramlet ned i lavaen, ja. Du! Åh, det er sånn perleting bare. Ok, men ta den med. Det er du som har de andre fire vi hadde, ikke sant? Ja, vi har seks nå. Enda godt at den som ikke dør har dem.
Det er dårlig gjort at vi ikke kan ta noen diamanter. Vi kunne ha den perfekte armoren. Men nei da. Danger, do not enter. Stay clear of the deep fog. Åh, det hakker her. Her er det. Det er en ny beskjed. Ok, jeg kan ta litt torches som beskjed. Jeg tror jeg skal legge frem med sånne mapsen her nå. Wow. Lazuli Miner. Ok, det er en ny person da, som tydeligvis er en sånn gruvarbeider. A group of miners went crazy in the deep fog. We sealed them in to protect everyone at the surface. I can let you in, but I can't guarantee your return. Altså, en gruppe gruvarbeidere har blitt gale i den dype tåka nede her, og de har blitt innestengt av tydeligvis han Lazuli Miner der. For å beskytte alle på overflaten, så ikke de blir gale. Så de kan slippe oss inn, men de kan ikke garantere at vi kan komme oss tilbake. Men du, skal vi grave oss eller hogge oss gjennom? Ja, nå har vi lov å hogge litt da. Ok, jeg begynner. Ja, det var ikke... Jeg trodde det var sånn lang gang igjen nå. Spider. Åh, det er knapp her! Kan jeg trykke på? Knapp? Jeg skal bare se hva som er. Her er jo et lagt trapp da. Ja, trykk på den du. Hva skjer? Veldig lite, tror jeg. Å nei! Kom det vekk, Petter Edderkopp. Du vet hva det her er for noe? Er det jumping? Det er det, vet du. Jeg bare se det an her. Nei, dette her. Jeg hater jumping. Jeg lurer på om det er her vi starter, for det ser lovende ut her. Hvis du står her... Nei, det går ikke noe. Ja, der sikkert, ja. Skal vi begynne? Men når du havner der nede, skal du helt ned i bunnen da, og så oppåt på andre siden, liksom? Ja, jeg må jo det, da. Er det ikke mye raskere å bare hoppe rett ned i vannet, da, altså? Nei, for da er det stiget her igjen. Du må forte nå, for vi dør! Ok. Du vil jo ta... I hate jumping puzzles. I jumped too far. Som jeg åt på til å bade med nederkoppen her da, det er jo supert. Så koselig. Er den stige der? Ja da. Ok. Nå blir det sånn 3 timer senere, så de har fortsatt i det rommet her. Ja. Over der. Hva dere tror, folkens? Har dere noen tips til oss? Skal vi se. Au! Din dumme eddekopp! Du er teit! Bare vent! Det er morsomt som jeg har sett på deg. Dead! Flere! Ja, ta haven. Det er best å ta haven. Tok en her, ja. Kødde ikke med meg, vet du. Det der var en frekk edderkopp. Ja, jeg filmet at den hoppet på deg. Det var ganske stilig. Ja, du er hyggelig. Og det er creeperen i der. Nei, så han. Han sprengte. Jeg sto jo 4 blokker oppe i lufta da han sprengte. Jeg lurer egentlig på avstanden frem til en creeper, før en på en måte merker at du er der. Er det 5 blokker eller noe sånt? Gud! Nei. Jeg tok opp i taket. Supert. Skal vi se. Jeg er frem! Klarte du det? Oi, jeg er frem! Ok, kom igjen, Aces. Jeg tok opp i taket igjen. Hva er det med det taket der, egentlig? Hvorfor må du borte, da? Det er jo ikke opp i taket du skal. Men jeg tar opp i taket hver gang jeg prøver å hoppe. Du kan ikke skylde på taket for deg, om. Jeg skjønner ikke hvordan det kan være.
Tenk det. Her, her er det taket. Jeg må kanskje bare hoppe vanlig, da. Det er det som er greia. Ok, sånn. Men før jeg meldte... diamanten her. Pluss masse sånn... grønne troll. Grønne troll. Grønne troll. Ja, ja, mens vi venter på at du... Eller kanskje du kommer deg opp nå? Kommer en edderkopp ned på meg nå? Kan du skyte med pil og bue? Jeg har ikke. Åh, nei. Jeg har bare bue, men ikke pil. Jeg ble stresset. Ja, ja, folkens. Mens vi venter på at Ace skal gjøre seg ferdig, så... får jeg prøve å snakke litt med dere, da, imens. hva vil dere forresten vite? Det er noe... et spørsmål da kan komme. Er det noe spesielle ting dere vil at vi skal gjøre, for eksempel? Har dere det bra? Nå har han gått tom for... Bra spørsmål. Ja, men nå er jeg fremme også. Gratulerer. Nå var det ingen monster som stresset meg eller sprengte meg, noe som helst, så da gikk det ganske bra. Gratulerer. Takk, takk. Hvordan kommer vi inn her da? Det er jo ingen åpenbar måte å komme seg inn her. Fikk ikke vi lov til å bruke hakket da? Jeg tror ikke... Jeg har en button da, men jeg er usikker på hvor den stammer fra. Ok, ta. Det er noe vi hadde fra sist, for den lå i kiste oppe. Ok, åpne da. Ja, du åpner. Ok, åpne. Oi, du! I prøve. Spring inn her, du. Ja da! Ja! Ja, ja, ja! Oi, oi, oi! Nei. Det var ikke så rent få det her, da. Spring, du. Du må etter det, så jeg kan ta det ned, men... Nå bare tynne og horda litt grann. Det der er det verste jeg noen ganger har vært borti. Endelig drar jeg litt nytte av å spette dialen. Oi, altså. Har erfaring med zombies. Flytt deg. Jeg måtte ta alle, da. Men det er jo kanskje min egen feil, fordi at jeg sa du skulle gå. Ja. Lukk døra! Her var det mye maps. Skal se, jeg legger tilbake det gamle mappet der, og så tar jeg de... Jeg tok fakten. Her, tre. Så starter vi med det første. Skal se. Utslitt gruvarbeider. Jeg har vært fanget her nede i dagesvis. Jeg vet ikke hva som forårsaker at de andre gruvarbeiderne ble gale, men... jeg er i hvert fall ikke smitta siden. Smitta? Det er tydeligvis noen sånne der pest. Sånne der gale pest. Gale pesten. We discovered more than the diamonds down here. The huge doorway appears to be the entrance to some kind of stronghold built centuries ago. It's sealed somehow, and I haven't been able to get inside. Okay. Den gamle klassiske fortellingen om at de har snublet over en ruin, og den ruinen har sluppet løs en sånn der ond sikkert, som har gjort dem gale, da. The strange purple brick next to the door looks like it might be the key to getting inside. It's jammed in there pretty tight, and I don't have the tools to break it. Maybe you could give it a go, and we can find a way out of here. Ok, vi skal ødelegge en blokk ved en Ender Portal, antageligvis, og så komme oss inn. Oi, her var det jo litt bra saker. Wow! Takk med den. Jernsverd, ta jernsverd. Ja, kan gjerne ta et par ekstra. Skal vi ordne noe mer suppa? Ladders, må vi regne med at vi trenger dem. Ta Ender Pearl, du. Ok. Trenger vi noe suppa? Ja, du kan gjerne lage litt ekstra mat, så bare en fordel, da. Men trenger vi fiskestang? Nei, den tror jeg hiver frem med nå. Jeg hiver frem med båt, og jeg føler liksom ikke trenger det.
Nei, ok. Båten er litt sånn unødvendig. Men jeg tror jeg skal fikse med en pil og bue her, da. Det er vel lov, da, når du faktisk har ting du trenger til å lage det. Hvordan var han ordnet? Okay. Skal vi se, sånn. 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 Jeg gir deg litt suppe nå. Ok, tusen sånn. Takk. Så kan jeg for så vidt ordne en... Litt usikker på hvorfor vi finner sånne wooden blocks. Jeg lurer på om det er også sånn poengsystem-ting. Jeg er ikke helt sikker. Hva da? Sånn treblokke. Wooden blocks. Det kan jeg. Ok, skal vi prøve videre da? Oi, her er en seng. Da kan vi... Vent. Det er jo ikke natt ute. Jeg tror jeg må ta og bytte bukse, for at den begynte å bli veldig slitt. Ja. Sånn. Ok. Hva skal vi gjøre nå? Jeg skal se. Jeg er ikke sikker. Skal vi sove her? Jeg tror jeg fikk det til å bli natt. Nei, hvis jeg skrev feil. Skal vi se. Sånn, nå skal det gå inn og sove. Nei, jeg får ikke sove. Det er for mange monster i nærheten. Er det monsters nearby? Ja. Åh. Akkurat det der synes du de kunne planlagt litt sove. Bedre. La du i andre senga nå, eller en luring. Nei. Å nei. Ta igjen døra. Nei vel. Jeg liker å døra åpne, jeg liker å få litt frisk luft om natten. Ja, men det kan komme inn ubydende. Ja. Nei. Ok, da går vi videre. Ok. Men skal vi jo bort på der, eller? Ja, vi fikk 4 ladders kommet på her nå. Ja. Vi bruker dem her. Kom igjen, slapp meg opp. Trenger egentlig bare 3, da. Wow! Se den trappa. The Mines of Moria. han vil jeg ta. Glane på du, da. Speak friend and enter. Au. Mellom. Lava. Nei, det var... Au! Ok. Sleep, save, checkpoint. Ja, her er jo monster, så... Wow, se her! Oi. Jeg mangler det her for å få full rustning, så... Jeg tror jeg gjør sånn, da. Og så tar jeg... Ta meg litt apples. Seriously, dump everything in the chest. Stod noen der ute? Skal vi legge alt i kista? Åja, save your gear here until you have opened the black gate. Skal alt i kista? Ja. Nei. Ja, jeg får ut plass til mer. Jeg har fått ta ut litt skrap her da, skal vi se. Hvis det gjør sånn her da. Det var unødvendig mange epler her da. God. Ok, er vi klart å inn i the dungeon? Tok du meg sverd? Jeg tok med en sånn steinsverd som ikke var plass til grotta, så er det jo monster her da. Vi må jo kunne drepe de monster her. Ok, da får du stå for å drepe. Jeg tok jo av med rustningen til meg, så... Jeg må jo opp med den igjen da, hvis jeg skal slåss med monster. Åh, mamma! Ok. Nøtte ikke. Jeg vil ha sverdet mitt. Ok, kom igjen. Au. Unnskyld. Nå må jeg gå tilbake igjen til mat, for nå er jeg veldig skadet allerede. Ok, creeper.
jeg skal klare å ta den her. Nå har du snart drept meg, du. Nå må du slutte å slå meg. Ja, men det er du som går i veien her. Ja. Skal vi hit? Hva er den her? Å, spespa, inn her. Du! Hvor får du? Jeg gikk opp den der inngangen. Å, hadde du gått ut der, du? Åpnet seg der når jeg dro i spaken, da. Hvor? Du er ikke ferd fra meg, din... Her er en ny spak. Skal jeg dra igjen? Jeg har gjort det. Jeg tenker kanskje at det er den siste døra ute her som åpnet seg nå. Ja. Det ser noe sånn ut i hvert fall. Her. Au! Au! Don't forget to go back and grab your gear. You'll need it. Ja vel. Ja vel. Skal vi se. Wow, her kan vi sove. Ok, men da tror jeg vi tar og avrunder her, og så fortsetter vi her neste episode. Ja. Det er ikke så dumt. Hey. Switch back to normal mode, når vi har alltid vært i. Eller fientlig normal mode. Ok, men da sier vi bare toodaloo! Toodaloo! Ikke glem å abonner og like videoen. Toodaloo. Toodaloo.